Lange så å se. Høst I alle bærbøttene hjem bære måtte jeg. Ja, det tungt å bære så mange bærbøtter. Selvfølgelig, Jørgen! Du så håpløs, vet dere! Det var jo ikke jeg som satt den høygaffelen her! Det var ikke jeg som satt den! Man må ikke ha jeg myrdet. Det svært dag å yoga. Hvor vi må si vi som himmelsle? Men om ikke presten kan hjelpe, da får ni ta saken I egne hender.